Så spørsmålet hvordan kan vi se vinden ser litt ut som en oksymoron, fordi den gjelder å se det usynlige. Så jeg skal begynne min presentasjon med en omformulering av spørsmål, og jeg skal etterpå gi en oppsummering av hva ble gjort for å svare til det, fordi jeg er ikke den første som lurer på om vi kan se på vinden. Det er et spørsmål som er minst 50 år gammel. Og til slutt jeg skal snakke om hva vi har gjort i løpet av de siste 5 år på Universitetet i Stavanger når det gjelder vindmålinger. Så vi vet at det er mulig å måle farten til en fly med radarteknologi, og i en annen sammenheng vi vet at politiet bruker laserstråling til fartskontroll. Fellespunktet mellom lasermåling og radarteknologi er verktøyet som gir informasjon av et objekt uten at vi trenger å bli i fysisk kontakt med det. Så den type analyse heter fjernanalyse, og den gjelder også for vinden, fordi det er veldig vanskelig å lære om vinden uten å forstyrre det gjennom fysisk kontakt. Så spørsmål her er faktisk kan vi bruke fjernmåling eller fjernanalyse til å se på vinden, og hvis ja, hva kan vi se? Så den mest kjent fjernmåling vi har, det er radarteknologi. For eksempel en værradar kan se på regndråper i luften. En regndråpe er rundt 1-3 millimeter, og den beveger seg med vinden. Så den gir informasjon om vindstyrke, vindretningen. Så man kan si at en radar kan se på vinden. Men hver radar er veldig dyrt, så veldig få forskningsinstitutt eller universiteter kan kjøpe en eller utvikle en, og i tillegg, hvis det regner ikke, man kan ikke si noe om vinden. Så for den siste punkt, det er kanskje ikke så viktig i Norge, fordi det regner hele tiden. Men det er en begrensning for mange land. Så det har vært en del anstrengelse i 60-tallet for å utvikle sensorer som kan se på enda smalere partikler enn regndråper. For eksempel støv, pollen, damp, røyk. Og disse partiklene er opp til 1000 ganger smalere enn en regndråpe. Så hvis man bruker en radar som faktisk fungerer med radiobølger, man kan ikke se vel disse små partikler. Men hvis vi erstatter radiobølger med en laserstrål, denne gangen kan man se bevegelsen av disse veldig små partikler, og de gir bevis på vinden. Så det verktøyet blir ikke lenger en radar, men en lidar, fordi vi bruker en laserstrål. Selv om laserteknologi ble oppdaget i 60-tallet, det var ikke før 2000-tallet at vindlidar blir kommersielt tilgjengelig. Det betyr at før 2000 det var nesten ingen som hadde tilgang til lidarteknologi. Så i de siste 15 år det har vært en stor økning av firma som selger kommersielt vindlidar, og nå de største firma kommer fra Storbritannia og Frankrike. De hovedkundene som kjøper vindlidar kommer fra den vindenergisektoren. Hovedargument for dem det er å spare penger. Fordi det er jo billigere å bruke en mobilenhet for å måle vind i en sted og etterpå en annen sted for å finne ut hvilket område har den høyeste potensial når det gjelder vindkraftproduksjon. Hvis man bruker den tradisjonelle metoden, den består i å bygge en stor målemast med mange vindsensorer, og målemasten kan ikke bevege seg. I løpet av de siste 10 år det har vært en enda mer utvikling for vindlidar i vindenergisektoren. For eksempel, det er nå mulig å installere små
små enheter på nässelene vindturbiner for å optimisere enda mer vindkraftproduksjon. Det er ikke bare i vindenergisektoren at LIDAR ble nyttig. For eksempel, det har blitt populær i forskning. Den første LIDAR som er operert fra rommet, ble lansert forrige måned, og den blir brukt for værvarsling. Så den kan måle vind opp til 30 km over overflaten. Det er den europeiske romfartorganisasjonen som er ansvar for dette prosjektet, og den har kostet omtrent 5 milliarder kroner. Så det er, så langt jeg vet, den mest ekstremt prosjektet som involverer vindlidar. Vi har ikke så mange pendler på Universitetet i Stavanger, så vi driver ikke uansett så mye med varevarsling eller vindenergi. Vi har brukt vindlidarer for broer. For eksempel, om man ønsker å krysse en fjord, er det nyttig å vite hvordan er vindforholdet midt i fjorden. Fordi det er der at broen kommer til å bli skikkelig følsom for vinden. Og det er man kan tenke, ok, kanskje vi kan bygge en målemast midt i fjorden. Men fjorden er vanligvis alt for dyp for å bygge en struktur med fast fundamenter. Og det kunne være en idé å bygge en flytende målemast. Men da det blir vanskelig for den som analyserer data, meg. Fordi vi trenger å korrigere måledata for bevegelsen av masten på grunn av vind og bølger. Så en løsning ser ut som å bruke en LIDAR-enhet eller flere LIDAR-enhet hvis man er rik. Og vi bare trenger å installere en på sjøsiden. Et problem der er at siden kommersiell vindlidar ble utviklet for vindenergisektoren, laserstrål er vanligvis orientert vertikalt, men for en bro jeg trenger en laserstrål som er pluss eller mindre horisontalt. Så heldigvis det har vært en del forskere som tenkte på det problemet før jeg begynner min PhD. Og en idé er å bruke flere speiler. Og en annen er å bruke en mekanistisk system som kan bevege hele LIDAR-enheter. Da jeg har begynt min PhD i 2013, industri har nettopp begynt å bruke dette systemet med speilene, og med hjelp av forskere fra Bergen vi kunne lånt en LIDAR og installere dem på taket til Lysefjordsenteret i Forsand. Og Lysefjordsenteret er omtrent 2 km sør av Lysefjordbrua. I Lysefjordbrua vi hadde installert siden 2013 mange sensorer for å måle vind, men også vibrasjonene av broen. Så disse sensorene de er tradisjonelt. Og her spørsmål var først, kan vi se om topografi påvirker vind før den møter broen? Og på denne andre var, kan en vindlidar måle nøyaktig vinden langs fra kysten, 2 km fra kysten? Og vi hadde ganske oppmuntrende resultater. For eksempel, vi kunne se hvordan gjennomsnitt vinden endrer seg langs broen, og vi kunne se også at bare noen 100 meter foran broen, vindretning endrer seg plutselig. Lidaren var nyttig og flink til å se på lang avstand, men det var på bekostning til en nærsynthet. Jeg mener at lidaren kunne ikke se så klar. Så det var vanskelig å måle turbulens. Med turbulens mener jeg vindkast, det vil si de store variasjoner og raske variasjoner av vindhastighet som kan bli et problem for en kjøretøy som krysser broen, eller for eksempel som kan redusere levetid til broen. Så for å bedre seg på turbulens, vi har lånt 2 lidarer med hjelp av dansk forsker. Det er ikke det samme type lidar. Disse lidarene de kunne se mye skarpere på turbulens, men ikke på så stor avstand, ikke mer enn 150 meter. Så vi har installert dem direkte på broen, og vi klarte å synkronisere de 2 laserstrål, så de kan skanne hele vindstrømmen langs broen.
Och där vi har fått i fullskala nydelige bilder av vindkastene rett før de møter broen. Så for å ha en idé av bildene, man kan tenke på et kjent maleri fra Van Gogh som er 'Stjernenatt'. Jeg tror at den Lysefjord-kampanjen som var i 2014, er den første gangen at forskere har brukt LIDAR-teknologi til å se vinden rundt en bru. Så vi har fått sjanse i 2016 å forske videre om det fag, og vi har fått 3 lidarer fra dansk forsker, ikke det samme som i 2014, men det samme forsker fra Bergen. Og vi har installert dem på sjøsiden til Bjørnafjord, som ligger sør av Bergen. Så det var den Bjørnafjord-kampanjen. Det var en større utfordring å måle vinden i Bjørnafjord, fordi fjorden er mye større. Den er minst 5 kilometer lang. Så vi måtte ha mulighet til å se så langt som mulig. Så disse lidarene kunne se på vind opp til 6 kilometer. På bekostning til en nærsynthet, så de kunne ikke så de måle uskjerpe vinden. Og vi hadde ingen struktur midt i fjorden til å måle vinden for å si ja eller nei. Hva vi måler med lidaren er av høy kvalitet. Det var uansett ikke trygt å bygge en målemast midt i Bjørnafjorden fordi den er for dyp, men også fordi skipstrafikk er betydelig. På denne tiden det var et norsk firma som heter Kjeller Vindteknikk. De kommer fra Oslo. De hadde installert 4 målemast på sjøsiden til Bjørnafjord, og disse mastene er fortsatt på plass. De er 50 meter høye og instrumentert med mange sensorer. I fjor jeg har fått tilgang til disse dataene, og jeg kunne sammenligne hva ble målt midt i fjorden og på sjøsiden. Spørsmålet var, trenger vi absolutt en vindlidar? Kanskje hva vi måler på sjøsiden er det samme som hva vi måler midt i fjorden. Men det var ikke saken. Vindforhold kunne være temmelig forskjellig midt på fjorden og på sjøsiden. Så vi trenger faktisk begge instrumenter. Jeg tror ikke at lidarer kan erstatte de tradisjonelle sensorene, fordi de trenger å bli støttet av dem som noen med nærsynthet trenger briller for å se riktig. Industri som selger lidarene ofte roser lidarens evne til å kartlegge veldig store områder. Det gir veldig fine bilder, men det er ikke alltid veldig presis. Så det er vårt rolle på Universitetet i Stavanger å vurdere hva en vindlidar kan se, og hva den ikke kan se, så vi kan forbedre teknologien. Tusen takk.